Previously on the Arvingene. Vi beveger oss inn i en ny æra for familien Gyllenhorn. Du har ikke en venninne du da, som kan jobbe hardt og tjene dritt. Jo, jeg tror faktisk jeg har en i tankene. Vi skal ikke bare hukke opp da. Ok da. Jeg elsker deg, sviskekvisa mi. Du er så moden. Hvor gammel er du egentlig? Drit i det. Alder er bare et tall. Hva som husker trusa mi? Skampirreseren min. Carl Philip i badekaret? Jeg kan ikke forklare. Og stuepiken? Igjen? Nei, da jeg bare vasker litt, ja. Så du betaler henne for dette også? Din hore. Ha litt forståelse da, onde annet. Jeg har vært litt sliten i det siste. Jaha, ja. Jeg skjønner at det er slitsomt å juke på ungmus hele dagen. Dere er horer, begge to! Ei, ei. Sånn kan det gå. Du skal ikke bare knulle på, da. Jeg elsker når du snakker dirty til meg. Trusetøsa mi. Og rumpelumpa mi. Spille før. Det er veldig morsomt. Ja, jeg dør jo selvfølgelig hele tiden, men gøy er det. Hva er det med deg i dag? Jeg har ikke drukket i dag. Nei, jeg bare lurte på om jeg kunne få litt høyere lønn. Ja, hvorfor ikke? 1000 kroner time holder det, eller? Ja, det fortjener du, kjære Ida. Men, hvordan går det med jentehemmeligheten vår, da? Åja, jeg tror ikke jeg kan gjøre det. Oi. Jeg mener selvfølgelig hva? Du svikter meg. Så fortell meg hvorfor det. Ok, det som er greia var at vi lå i badekar, ikke sant? Du elsker han. Jeg skjønner det. Ta deg ut! Du har sparken! Så jævlig lei. Verste drittjobben noensinne. Tørke støv av disse komi-pasienter. Bare for at de ligger i koma, så betyr det ikke det at de må være reine. Så innmari unødvendig, ass. Beste kostmontaren, ja. Se her, ja. Skal vi peke Katy Perry gifte seg igjen? Jeg visste at hun kom til å kapre han der DiCaprio, ass. Hvorfor jeg visste det skulle skje? Å, mamma. Jeg vet ikke om du hører meg, men jeg er så glad i deg. Kan ikke bare våkne snart? Det er jo faen ikke mulig å sove i det bråket her uansett. Mas hele tiden. Herregud, mamma, har du våknet? Sykesøster, kom fort. Morra mi har våknet. Herregud, har jeg våknet nå? Jeg har ikke tid til dette her, jeg. Var midt inne i episode av sykehuset på Aidensvillen. Skal jeg drive av det eneste man skal gjøre? Jeg har lyst til å fjerne den her. Ikke noe poeng for at jeg skal være her nå. Skikkelig upraktisk. Tusen takk. Ja, jeg er tilbake. Hva har skjedd? Du falt i koma. Den greske halvbroren til Alexis Gyllenhorn dukket plutselig opp. Jeg skjerte meg fingeren da jeg sverre lukte i hagen. Alle flyttet inn og svenke. Faren min er ikke en høsteuropeisk handelsreisende. Hermansen har hatt et forhold med Venke. Anna forlatt Carl Philip. Carl Philip blitt sammen med Ida. Snikskytningen til Roger og Alexis mislykkes. Venke lever i beste velgående. Alexis har fått sin nye kjæreste Theodor. Og Venke for alle casha. For en hore. Ja, så gutten min, du har endelig funnet ut noe om din far. Men hvem er han? Din far, han er. Han er. Han er. Mamma, mamma.
Lillebjørn. Og vær så god. Ja! Hva er det? Jeg mener hva? Ja, her er det din. Unnskyld, hva si offene? Uff, nå er han bare sin. Nå ble jeg ferdig. Sykesøster, mora vi har våkna. Kom! Herregud, har jeg våkna da? Kan ikke bare drive og våkne i tide og uttide? Det er så jævlig upraktisk. Herregud, har jeg våknet nå? Jeg har ikke tid til å ha sånne komapasienter. Har jeg våknet nå? Jeg har ikke tid til å ha sånne komapasienter. Skal drive våkne i tiden. Det var veldig bra at du stoppet deg. Kamera går. Dette er sykehuset. Frøydis er våkner opp fra koma. Og nå blinker. Kan du holde kameraet? Bro. Så jævlig lei av å tørke støv av disse komifolka. Så innmari lei av dette her. Tørke støv av disse komapasienter. Hvor skal helvete skal de være reine, bare for at de ligger i komma? Ikke blir de ordentlig reine heller. Jeg stjålet det beste kosmo også. Så jævlig typisk. Katy Perry skal gifte seg. Det blir ordentlig år der. Jeg tror du på hvem skal ta den. Take one, take two. Hva er det du lurer på nå? Ja, dette blir ordentlig for Mats når han skal gå gjennom lydklippet etterpå. Det er sånne fine innemellom.